God kvöld, og velkommen atter. Den bibeltøyma er sånn her som vi kallar for gloppaditnar. Vi gloppadlukkaditnar inn i skriftnar. Og røyna vi ikke åhua for de som høyra, for ødlund tøy underfodla som stender i skriften. Og tar man fer i jøkken da teker det sin tøy, men tar man fer i jøkken skriften her så, og kanskje flere ferien her, så ser man hvordan alt hanker sammen. Det er så tydelig at det er en ante som stender attanfor alt, annars er det aldri kunne være kommet så løs og vise bøysen, så løs som det er. Vi skal begynne stunden av å bia. Herre, vi takker deg for å kunne ha en bultum atter. Vi takker deg for å øyneste det du gjør okken, og vi pryser deg for det som du er for okken og tryggva til. Du er akkurat ofte og alt her, det er du som gjør lønnen inn i alt, annars er det ikke vært verst. At livet her hvis man ikke kjente det av i tingene, som du var humberer for okken i året tøynen. Jeg takker deg mest for at du tok synden av bostor, etter som nå gjør mange mennesker er ometa litt. Og det er ofte en ganske langt tjåken at finne ut av at du virkelig skiljer til at du elsker dere virkelig. Og vi gjør alt for å frelse dere, og det er for ånd. Bare vi har tatt imot. Vi ber om at du skal sikne året i kveld til dere. Og Jesus, du er bare navn. Amen. Vi har kommet søgneste kvalitet til vi har begynt på dømmer av bøysen. Og jeg leser det her verset i dømmer av bøysene. Øren kapitlet og 20. verset av det søgneste, så leser til kvalitet. Her stender øysene alt det altarlige. Saunas til fedrasjonar, og etter det kom et annet atterli, som først kjente herren etter verstju ved han i Josh Bjursel. Det er så syndarligt. Og vi sier sin om det her, og jeg anvender det syndur på okkara der. Så kan det være tjokken, og spurningen er det så tjokken? Klarer vi det før etter vi er i kjøkken atterlin, det er så høyt og metallig tøtninger mye, at han neste atterlig lærer Guds ord å kjenne. Ikke bare å lære til at jeg kjenner at de kunne være frelst, vi er trygg på Herren Jesus, det er så enkelt. Og det er bjør som man ikke være vel lært til å skilje. Skriftene sier at det er enkelt, og han som teker med det, han er frelst. Men det er så høyt og metallig enn jeg kan si at det er tryggvande for undervisning i skriften og vi lærer at ta det til oss kvann det, så vi til antallig mæter som vi skulle leve av i, som er stått av i. Vi stått antallig av hvis vi ikke får oss av føyene. Vi leser hvor jeg er i her. I åren kapitlet dømeren det stender at han har det her versen, så sier det etlende av versen. Ta gjør det Israelsmenn, det er ikke vært i egen herrens og dyrka balene. De vendte seg fra herren, gode fedresøyne som er lagt deg ut av Egyptalandet, og hilde seg til æra godar tjauene og rundt om deg boen, og til bøvetøyr og vakt og røye herrens, tar vente seg fra herren, og du skal bale var størst. Det er syndarlig å lese. Vi skal nå fære at det er med oss bøk og lese det som Herren sier vi er med oss bøk, vi Israelsfolk. Langt å ta i det atterlig som var færre ut av Egyptalandet. Og dette er nok første året, det er feret i øymørsene. Og han sier vidt deg, vi leser det i 23. kapitlet og fra verset 20.
Jeg sender ångel undan til her. Han skal være til affærene og fylja til her til stegi, og jeg har atlet til her. Ansatter vel fyrir honom og akta han, set ikke opp med honom, tog han skal ikke fyrir djeva lovbrottikkara, vite at navn mutt ui honom. Aktar du han og gjør alt det jeg sier, så skal jeg heta deg og heta deg. Og være møtetøymen i møtet her. Ja, ångel mun skal genge undan her og fylja her til amorittar, hedittar, perisittar, kananittar, hevittar, jepusittar. Og jeg skal øya tøyr. Du måst ikke tilbya eller durska godartøyra, eller fylja syentøyra. Nei, du skal ruiva nyer avgodaminter tøyra, og brauta sundrum minnestøyner tøyra. Tid skulle durska herran godtikkara, og han skal signa breit ut og vatt ut, og jeg skal halda sjuko bort fra det her. Ongen kvinna skal være landetøynen som heter Røys, eller avfruktbør, du skal nå av fotland altor. Jeg skal senda rasslo fyrir mer undan der, og leta öll fölkjene og tog kjemur til gengal gruntar, og jeg skal leta allar futjendartøynar flutja fyrir der. Jeg skal senda vepsar undan der, og tar skulle reka bort fyrir der, hevittar, kananittar og dyttar. Tau skal ikke reka der bort fyrir der etter ein åre, for jeg landet ikke skal være øye, og for at henne vittle døyrene skulle kjøre der om. Så vi og vi skal reka der bort fyrir der, inntil du våren så størst folk, at du fast tid til landet i åkn. Dette her det som Herren sier i Israel. Dette her så avmetaligt, som stender her og løser. Han sier han skal sende ångelen undan dem. Og hvis de fylgja honom og gjør det som Herren sier, så skulle de ha det så godt at det skal være fullkommet. Det ser så løs ut. Det har vi ikke ringt. Vi så ikke også til at, og her var sett at vi er ferdig med Jørgen Bøgen og Josva, at her var det å være ting som blir gjort skøyv, her kom sint inn, og Josva gjør det også en feilgrep, men så gjør det allikevel i Josva, at det var helt utrolig ting som hendt, og det det her, tog ångel herrens vitt om. Her løser vi med annet at det Saul og Måne stekket av, og så det ångene å være i atter, og ikke være i årene, sier skriften. Hun kommer ikke atter. Det var så helt utrolig ting som hendt, vi Moses, vi Øymørsene og vi Josva. Men da kom alt dømeren her, så svøyk folk. Det helt ikke til. Det stender om at det Josva og det eldste døy, og så fotlåt det fra. Vi skal nå fære i 3 kapittel, i dømeren av bøkene, og lese det første versene stand her. Dømeren 3:8. Hese var folkasløyene og i Herren lat være etter, for vi tar jo noen røyne og Israel, alle tar Israels menn som ikke hadde vært vi, og i nøkken av Bardon og Kanan. Vers 4, at henne kommande atterlige i Israel skulle komme kjenne krutsk, og være vendt opp i tog, alle tar som ikke hadde vært Bardon av. Hiner 5 filister og høvdingarne, alle kananittar, sidoningar og hevittar som bo av Libanos fjöllum. Fra fjallen og Baal Hermon til her som løyen likle hamat, de var etter. For at Israel i tøymon kunne være rønt, så kom han kunne for dagen om de ville akta bøyen i herrene vi Moses i given fedrontorre. Men så er det her, vi løser og hinner at han, også en grunn som han lette over etter hans landet for at det vittler dørene for å være at han får med ång, og tog skulle måtte det ikke hente etter øynene det i landet som var en døven.
og han skulle hjälpa dem. Men han skulle läta hese her vera i mittlen deg og natui, og han sier her at det er også for å røyna deg. Røyna om de vil du akta herren. Men som vi så ut her i første kapittel Dømerbøkene, så gjør det de pointa med oss at de sviker på en av veien. Vi leser her flere vers som utsatt det samme, at tar råk og ikke hos falskjede bostor. Som Herren har sagt, skulle rekke bostor, de måtte ikke slippe livet i middeldøren, de skulle avløyvast. Det lever hersta sida, men så var det. Det finnes en døm, det var så godleis, og hvis de ble via livet i middelen hese her i Oslandsfolk, så får de å dreie det vi ned i samme døyke som det levde selv. Og tog sier han etter. Men vi leser her fra 5. verset. Men ta i Oslandsmenn og bo og midt i middelen kananittar, hedittar, amorittar, perisittar, hevittar og jebusittar, taugot har døtet av alle koner, gav sånne tar dødssynar og dorska og godar tar. Oslandsmenn gjør det ikke vær i egen herrens, tar glemt herran godsyn og dorska og balanar og asjerernar. Da tendreis brøy herran som var i Israel, og han selte deg, kosan og Isatayim i hendur honom som var konger og aran av herragen, og Israelsmenn stod 8 år under kosan og Isatayim. Såleis vendes alt vi til at de ikke akta av, ikke lusta av etter. Nå det de som var vi underlotan, og hesen her, høytne kongeren, for rei Adam i 8 år. Men så stendte det at de røpte til Herren, og dette her det som vi leser i Dømerbøkene. Fer etter fer, de synte av, og så var de under fremmedaren hervalde, og så røpte de til Herren, og han sendte dem dømere 4 og annan etter som fredste deg. Og hesen første dømeren, at han var Josva, han åtne likene sitter, og det stender om han var brød Kaleb og yngre han. Kaleb en kjente personer. Det var han som i øyemørsene for sammen av Josva og 20 øren, at njøsnast, da de skulle fære en land, og de var kommet langt, at han var bare ikke 8-2 år i øyemørsene, så var det kommet til grønnsene, og Herren bad å fære inn og teka land. Og Jesu for først han njøsnast, og tar forskrekkt og alt Israelsfolk, og jeg sier hvordan ringt landet var, hvordan staurer heser her tar våre, og hvordan største tar våre. Jeg var også det folkeslag av sin anaks, ja. Og tar tala så ytterlig om landet at folk ikke får knarra, og det var en forferdelig ballata og synd, og Herren lovet at det skulle ikke av dem komme inn i land. Utan Josua og Kaleb tar av dem 20 år, og øynene som rønt å få av Israelsfolk, at trykke på at Herren skulle være vitt om. Det var det her. Han som lov og ikke skulle være vitt om, tar tro på det, men flertallet tror ikke av Herren, og det sviker. Og tog måtte de genka i øyemørsen i 40 år, og slå på omgang inn i landet. Døy i øyemørsen. Men hese bæger, tar kom inn i landet, Josva som herfører til Israel, og Kaleb øysene. Da sender om Kaleb at han var lykka sterskur, som han var da han fører ut i Egyptalandet, som 4 år gammel, han lykka sterskur, nå har han blivit fors. Han krutjais vitt om den her, 5 fors, og hesten Åtniel, han var bortjansara. Han var så vera en som føtter i øyemørsen.
Han blev så torra bjärgingar med ord, han fyrst, og vann og som kongenon, og fruja i Israel. Da stender landet hei fri i 40 år. Men så stender det at etter så gjør du samme leie til som ikke var egen herrens. Da blir vi at så ikke. Og så blir det lagt ned i hendene av øynene som at Eklon, kongen Moab, og her stod der, under hånden stod der i 18 år, og en som Ehud, bjerga i dømen, og en benjaminittor. Han ble torra bjerginga med over, og frelste i hånden Ehud. Han samlet en her, og for å krutse der vunnen. Så igjen leser vi om en som samgar, det stender bare et vers om han, det er øyndrende verset i 3 kapittel, det siste vers. Det stender om hendan her at han var sånn og annet, og vi pojkstavene som neitene var riken, vi felte han 600 manns av filisterum. Så løs bjerga i øysene han og Israel. Det stender han kjennom av mannen, hvordan var han vid til å røyne strøyast, og han var en veldig kjempe. Han vann av 600 mann. Det må være tog han har haft hessa utroligt styrkene og trunna god om at ångelen var vi. Hvordan kunne det annars gjøre som det gjør det som hender? Så igjen kommer vi til 4. kapittel Dømerbøysene, og jeg skal lese første versene her alltid. Fra første verset. Men da Ehud var deier, gjør det Israelsmenn ved samme leie til å antver egen herrens. Ta selv i herren deg hentur Jabins kongs og i Kanaan, konga sett i hans å være i Hasor, og her høyde ikke hans å være Sisera, og bo i her og sier Hagojim. Ta røft Israelsmenn til herren, då Jabin hei 900 jatmaknar, og han kua i Israelsmenn i 20 år, og det herst. Til togina var Deborah, kona Lapidot, dømar i Israel. Hon var profetinna. Og sett under Deborah Polma, mellom Rama og Betel, og Efraims kjattle. Israelsmenn kom til henne fire at hon skulle døma i malen torra. Og det stendt så må vi gjøre her om Deborah, at hon sendte båt til Barak, son av Bineman, og hon sier høyr året i Herren god Israels utgive, sier hun. Fær av sted og fær nian av Taborsfjall, og takk vi tar 20.000 manns av Naftali og Sebulon, så skal loja Sisera, herhøvdinga Jabins og Vagnar og herhans til tøyne vi Kisons løk, og djeva han i hendurtøyne. Hun var profetinna, og hun finnes at jeg profetera til syn, at sier etter her, og at han skulle gengat på enda måten. Og hun sier det ved Barak. Men Barak sverre i aktor at det skal jeg gjøre, men jeg færre ikke utan tog vi. Og det bare sier, vi skal komme, men så først vi ikke høyere enn affærene. Tog Herren skal gjøre Sisera og i hånd kvinne. Og tar sikra og så hendan det er. Som vi løser her, det var en øyelig sterk makt, der hadde 900 jatmagnar. Vi har sett for at det var ångstene at de ikke kunne reka det borster, tog at de hadde jatmagnar. Men her som Herren er vi, og her som det var lite av Herren, her hefter 24, han kan alt. Vi leser dette som mange steder,
Og det kjenteste stedet i skriften er det David for mot Goliat. Det kunne ikke være avjavnere kamper, og han sier bare det i middel tvær menn. Sin store maver, han er enda en annan vissar til å bære våpnen. Og så er sin halv smådronkeren, vi nok så støynen i kjotten. Men han løyda god. Tryggva vi til som god sier, så får vi hjelp. Men det er så mange vi switcha, og er vidt. Og vi da vil egentlig hjelpe leis og vantryggvande som godsbøden. Det må vi da ødla sanne. Men Herren er trofastor mot ødla som var tidlig med Hånsson som fresser. Her, dette kommer til frelsene, så avhenger det ikke av hvor sterk akkurat trygg vi er. Den tryggven hon avhenger øynene av luttene. Og sender han som tror av sonen, så det sender i Johannes evangelium, men det sender noe så løs at jeg hadde i ferie at gjør meg stunder til å løte det frem, i Johannes evangelium, 3 kapitlet. Det her vi finner da. Det 36. verset. Det stender han og tror at sonen hever av løyv, og hendan omsettingen som det her er nå, hun er løyv til sin revidera. Så gjerne fra hon er lutsen arvis i støvun. Arvis en tann som kom fra Nutjefjord, den første førska bibelen Nutjefjord. Og dette verset er også som er brukt. Det står at han tror at sonen er av løyv, men han ikke tror at sonen skal ikke suttja løyv. Når jeg røy gods er verande i rom. Og selv om det så er til rett, og det var rett omsett. Men det har brøtta til dette her, men han er ikke vil løya sonen, og jeg halte at det er rett, han har brøtt ikke. Jeg halte det rett, at jeg sier det faktisk oppe det bedre, til så er det, at det er vi å løya, av å løyen. Trykk og herren, om til herren sier det, av å løyen, og ikke vi at vi trykker så sterkt. Det var ikke det jeg gjør. Og en kvar som teker med Jesus som frelsere, om det så er veikere trygg. Vi vet at det er så løs. At først og i rom og en brygg, som den kan tidsi til. Og du er det øyentlig grunn, kanskje benjen for at bryggen ikke får halta, hun er kanskje ikke noe sterk til togjen. Det kan være grunnvandig i rommene. Men er nu henda blikken så sterk at hun helter, så kommer du i rom, om du ivas om brunna. Og så er det vi frelsene. Han som har sagt herren i Jesus er takk og månta, han er frelster om så tryggende voik, ekla voik, og kanskje sviker menka. Så det er av nage vi har loja herren, og ikke vi nøkron som vi kunne, heller ikke vi akkurat sterk og trygg. At det var litt innkjøtelse. Men det Deborah og Barak, de vunnet størst sier og er så sterske kongen enn det. Og her høvdingen ble drypen, og tar flytto. Og i 5. kapitlet leser vi at de sunk og herren lovsang. Iskriften er sjonger Deborah og Baraks. Så gjerne kommer vi til en nok så velkjentan person i gamla testamentet, det Gideon. Han leser vi i 6. kapitlet. Og første vers i 6. kapitlet lever således. Men vi til at Israelsmenn gjør det som ønt var i egen herrens, gav herren tar 6 år og i hentor Midianitta. Og tar vi så koa av Midianitton.
og hadde det ometallige ringt. Det sørst du hvis du leser denne kapitlet. Ikke ometallige ringt ut av hadde det. Og lov under for fudgendan. Men så igjen leser vi fra 11. verset at ångel herrens kom nå og sette seg under øynene og i offra. Her som Joas er slekt av Jesers rådde. Gideon, sonen hans, var støvta og trekste kvøyt i vinpersene for å bjerge henne undan med Janitton. Men Herren vuste seg for honom og sier vi ham, Herren er vidt her, djarve kapp. Så er det. Her er det etter ångelen. Herren grubber inn her. Da stendt vi kjent av verset at han røpt til Herren. Og så nå grubber Herren inn. Jeg var ikke med tåst langt han som Ivar stod i, og om han er frelstor, kanskje lunsj etter av frelstor, men han fikk svært tro jeg her. Du kan kalla Herren om hjelp. Herren, så sier Herren, han kommer. Og til da han kommer, vi sønner hjelp. Ta sikra i Østlandsfolk, og vi kunne ikke sikra selv. Herren kommer til tog en kvann som lustar, kanskje er avklarer i hans vidskiftet. Han er lengst siden kommet til tog. Han vil lengst så gjerne gjørst alt det som kan gjøres og skal gjøres for å frelse til. Han er ferdig så lengt at han er ferdig på krossen i Øtlandtøynen Sinton og døg her for det. Løy en rævlig an deg av krossen. Så når Korintherbrevet sier Paulus at han samt i at han høymen ved seg selv. Det vil si at synden ikke øtlen høymen er bort. Jesus stiger han vekk. Hva er det så å gjøre? Jo, det er ikke å bodja seg over løyen og sier takk. Men dette her må vi legge den da. Dette er nøyut. Det er nøyut at du tykker alvor ute og sier takk. Fyrda. Og teker til konsekvenser som fylgjas av vi at man teker herren som frelser. Det gonger ikke vi bare å lete standa til. Tog vi må få oss av noe. Det sier Jesus. Og det skjer bare vi mottøk av Kristus. Så mange som tog om mottøk og gav mått av bøden gods, tar de som trykk var navnet seg. Men vi er her. Vi lau så ångel herrens vursor og sier at herren vitt her drar og kappe. Men Gideon, han sier, hør meg herre, herren vi åkken, hvor jeg tar alt dette kom i åkken. Og hva det var av at noen underverskene hans som fedrar okkar har sagt åkken fra. Ta jeg da skjøtt og lødde ikke herren åkken ut av Egyptalandet. Men nå har herren kost åkken fra seg og givet åkken i hendur med Janitton. Ta venn til herren seg til hans herre, og sier, færre sted og Jesus styrstøyne, så skal du frelse Israel ur hånden med Janitton. Sannelig jeg sendte til. Han blir affære i Jesus styrstøyne. Hva var det for styrstøyne han eier? Jo, han er innsatt her, at hvis det god ikke var vi, så det var det som gjør det alle neiene. Han var sikker på at hvis Herren var vi, så er det ikke så løs. Og tog sier han etter, Herren vi, og hvor ta dette kom vi åkken. Og Herren blir han færre sted, jeg styrstøyen, sier han. Og han færre sted. Han var løyen Gideon, og det som vi så han leser om Gideon til det at han gjør det som Herren sier, men Arjen til bena nummer tek. Han sier, ben gjør så teken på at dette var god som taler i tilsyn. Det var ångelæreren. Så bærer han nekka av offra i til han. Bærer han nekka ut av kletten her. Så drar mæte.
og hans angelen nærmvitta i stavnen, og det brentest opp og loa i opp, og så var han i vårstrom, at det var Herren som taler via, og så fører han av sted, og det stender 25. verset, at som og natt, 25. vers, ja, og i Dømeren 6. Som og natt, sier Herren via ham, takk tarv, færstunds og hintarven, den tjejer gamla, rus og gjerne nior balsaltar i færstunds og høgg sondra kjerina og 28 stend. Røys og herran og gode tøynen altar overast kletten her, røys det som det øyra vil røst, så skal du teka annan tarven, og offra han som brenner offer i vin under kjerina og tøyre høgt sondra. Hetta gjør så Gideon om natten. Han tog tutsi og tænaren så undervis og gjør han torsøkjer om dagen. Han breit etter sondra, etter som papen var ofte. Og så var det en grolig standro om morgenen, men det var ikke av papen. Det var hine mannen i byen, eller her sted. Og da satt vi Joas at han måtte komme av sonen til han skulle være dripen, til han i brått nior på asmyntene. Men Joas sier vittor, bare god, så lette han selv grøyes noe, at la tida være tatsmenn for han. Den som gjør seg tatsmenn for han skal dødja han i morgen, sier Joas. Så vi forsværer han og bjerger han løyen og sånn. Gideon får så krutsk. Jeg leser her søgnes kapitlet om at Gideon får atra det ivast. Og nu har langt vært inn i Ivan, og så det i Øtland. Vi færre det ivast, og tog beter stendet det ikke og i tog. At Herren svitjer ikke en som ivast på en av sier at du kan slett ikke brukast. Du ivast, du må ha så det skal tryggva med. Nei, det sier han ikke. Han glad for det, at vi har trygg og sterska trygg. Han gitt for ivast, og han sier, han at det røyna god. Og det det sin alvarsamt at røyna god. Setter god på prøva. Han setter han på prøva, hva han øynene når i kjørsta. Og nå skal han prøva han ved en skinn. Og han skal legge det skinnet her, og lette være så at dag kommer det skinnet, men at marsjen torr. Hvis det henter i morgen, så vet jeg at du vimmer. Herren lufter etter et Gideon. Han leser det være etter omtry henta. Gideon ikke fornøya. Og Gideon sier, Herre, vi skittler om vi røyner de øyne fra træet. Lett av være omvendt. Og Herren lett av være omvendt. Han lett kinnet blå vått, og alle mørsen var torr. Jeg spekulerer på at det at kanskje det var tog at nå for god er røyne Gideon. Og Iva var det tog Gideon ble så rønt som han ble. Det var tog at han rønt god. Det som nu god sier vi Gideon i 20. kapitlet. Til han sier vi ham at du har for nek folk. For nek folk, sier han. Lät råpa ut i herren at alle som bänkne kunne få høymat. Det får ikke minne inn 22.000 manns av folk som vent atter og får høym til å finne et tilbøy. Så det var ikke noe særlig glede for det, for krutsk. Jeg la inn en herre av midten av 19, det stendte rundt der, at det var ikke til å telle, det var som samtra sjøvarstrømt. Og en øyelig her. Men Herren røyner Gideon opp at de høyr. Og han sier vi han, hese 20.000 menner hadde for nekv. Der om man har vattnet noen. Og alle tar det leppa av vattnet ved tunken og så hundar. Skal til å lette standa for seg, og så må alle tar det seg knæ og drekka. Og det stend så at har det lekt og vattnet ved å drekke og lekke han som hundar var 300 tal. Alle hinner lette seg knæ.
Og alle, Gideon gav så bo til alle her som et lia knæ og drutje om man får høymaster. Ja, det var nok stått litt det her samståndes, men det var en høylig røynd. Nå sender Gideon etter 300 måneder. Vi møter en sånn rævlig her. Og det snedet til østene, at det ser ut til at det færre vi omgår våpen. Det færre vi innenfor løykrokken som det var kinnler i, og jeg skiljer det så løy som at de har haft disse kinnlerne klare, at de har brent inn i løykrokkene. Og for at det ikke skulle suttjast. Og så hadde det håp med om. Og Herren sier så vidt vi igjen at nå skal du fære, og du skal fære og ta i det koma når skal komme helt nær til Herren, så det brøt av krukken her, så nå blir alt knapt løst. Og så blåser hoppene og råper svør for Herren og svør for Gideon. Men han sier at hvis vi er bensjen, så får Åman først til alt det. Så får Gideon Åman til alt det, og Herren er ganske tikksynt til Gideon da, til stein og ånden, han vil sikkert være rævlig av bensjen. Han blir han färre om allt till allt. Han får så om av tännaren och han lurte sig spekla fram till yttersta kjaltene. Och akkurat han kom här ta fortäller och en dröm. Och han säger till i drömte att en big break kom om han från här som Gideon är. Och han kom och kjalte sig och tog att. Vi säger han utlägger drömmen böjna vägen. Han säger att det svår sig Gideon för att vinna. Gideon fick sorg med ut. Han får nian och bär männen skundar så att säga. Då kom så i 3 med flocken och 100 och gör det här. Och röpt. Och det stämmer att alla här är en leipa fötter. Och tar flytt och Herren gör det så att han får krutja någon annan. Angelen till Israelsmannen av vi. Så skickra och med den 19 ända där. Det står han säger. Bibeln är en bok om synd, om nöje, om trygg och vantrygg, om frälse och förtäpning. Allt som är Herren och löjen, tack mot honom, är vi säkra för det döme som oomgångliga kommer. Det gör alla görna för synd. Och det här är säkert hesa tänkarna i kväll. Vi skjuter på namnskild och vi syns så nummer 106 till söjnas där jag blir. Här vi tackar dig för en och en affär. Jag har hört för att vi inte dörrar bara år och ber dig om att du ska cykla ta till på en anstakande som lustar arbete här och det som sitter av hemma. I Jesu namn. Amen. 106